dårlige nyhetene, det ikke de triste nyhetene og så videre, men det de gode nyhetene jeg ønsker å fortelle om. Og en del har fremstilt denne boka som dårlige nyheter. Men jeg bygger det opp igjen. Bygg og håp dine tanker slik at du ser sannheten og gi deg noen sannheter som gjør at du kan bli fri. Hei, velkommen tilbake igjen til dette seminaret som jeg har for deg, som jeg har kalt for full gjenopprettelse for ånd, sjel og legeme. Og vi begynner på en måte å komme oss litt sånn mot slutten av den andre seksjonen på en måte av denne undervisningen. Og jeg kommer til å ha, helt mot slutten så kommer jeg til å ha en undervisning som går mer ut på dette med helbredelse. Så vil det kanskje bli over en ti deler det også. Så vi allerede har hatt en del deler på denne undervisningen allerede. Men jeg skal ha en undervisning også som går ut på dette mer konkret, på dette med helbredelse. Men jeg ønsker at du skal få med deg dette som jeg har nå først. For det faktisk veldig viktig i forhold til det med fysisk helbredelse også. Det derfor jeg har valgt å snakke om det med fysisk helbredelse etter slutt. Fordi du trenger å få en del ting på plass først. Det noen nøkler du trenger å se først. Og egentlig så handler det om sannheter som du trenger å se. Og det er det jeg ønsker å gi deg i denne undervisningen, er å gi deg sannheter som kan være med på å sette deg i frihet, som kan være med på å gjenopprette deg. For det er det som det hele går ut på. Gud ønsker ikke å fikse på deg, eller gjøre et eller annet, gjøre et eller annet med deg, på en måte. Men han ønsker å gjenopprette deg. Gud er ikke en som fikser på deg, han ønsker å gjenopprette deg til din originale, slik du originalt er skapt til å være. Det er det som er gode nyheter. Det var derfor Jesus kom også, for at du skulle komme tilbake til den tilstanden vi var i Edens hage. Da vi hadde fellesskap med Gud. Da vi var syndfrie. Og faktisk sannheten om deg er at du er syndfri. Men problemet er, og problemet er egentlig ikke lenger synd. Og noen vil kanskje reagere når jeg sier det. Men problemet er at vi ikke ser en sannhet. Og sannheten er hva Jesus har gjort. Hva Jesus har gjort med synd. Og at vi ikke ser sannheten om hvem vi er. Hvem vi i sannhet er. Hvem vi er skapt til å være. At vi er hans sønner, vi er hans døtre. Det er vår sanne identitet. Og det er det veldig mye av dette seminaret egentlig har gått ut på. Men i dag så skal jeg snakke om et hett tema egentlig, på mange måter. Og et spørsmål som mange mennesker har. Og dette spørsmålet er dette her, når er jeg tilgitt? Når er jeg tilgitt? Og det er veldig mange som sliter med dette her. Det er rett for at jeg ikke har tilgitt, at jeg kanskje ikke har begått en utilgivelig synd, eller at jeg ikke er på vei til himmelen hvis jeg ikke har bekjent mine synder. Og kanskje ikke er tilgitt, fordi jeg har glemt å bekjenne mine synder, fordi jeg ikke har omvendt meg. Sist gang så hadde jeg en undervisning om omvendelse, for å få med deg den undervisningen, for der vil jeg virkelig oppmuntre deg. Det er faktisk en oppmuntrende undervisning om omvendelse, tro det eller ei. Mange opplever det med omvendelse som, ikke sant, når man hører om det, så er det ofte forbundet med fordømmelse, og man føler seg fordømt når man hører det temaet. Men få med deg den forrige delen av denne undervisningen, så vil jeg faktisk se at det med omvendelse er faktisk noe positivt, ikke noe negativt. Det er faktisk ikke noe negativt. Ved det, så får man deg det. Men mange sliter med dette her. Er jeg tilgitt? Er jeg tilgitt hvis jeg har glemt og bekjent en synd? Er jeg da tilgitt? Fremdeles tilgitt. Eller hvis jeg har bekjent en synd, er jeg da bare tilgitt til å gjøre neste synd? Og har bedt om tilgivelse? Har Gud tilgitt meg bare de syndene jeg har husket på å bekjenne? Hører Gud mine bønner hvis jeg har ikke har tilgitt eller glemt å tilgi noen? Det er spørsmål som mange mennesker har. Det er spørsmål som jeg hadde, og som jeg sleit med i mange år. Og det er spørsmål som mange kristne har. Og det er veldig mange kristne som er redde for at det kanskje ikke er tilgitt. Og mange tenker at på det som kanskje Jesus sa i Bergprekenen, i Matteus, der sier at Gud ikke kan tilgi oss før vi har tilgitt andre perfekt, egentlig. Egentlig det handler om. Jesus sa det i Bergprekenen. Og det er noen mange som leser da
i Fader vår, ikke sant? Fader vår, du som er i himmelen, helliget være ditt navn, og så videre. Og så snakker det der videre om tilgi, slik som vi tilgir andre, slik skal Gud tilgi oss. Det er mange som sliter med dette her. Ikke sant? Det som Jesus sa. I Matteus, skal se om jeg får slå det opp her, det som står i Matteus 6, ikke sant? Det Fader vår og så videre. Så snakker det om dette her, at for å forlate oss vår skyld, så vi også forlater våre skyldrene. Ikke sant? Det står egentlig at forlat vår skyld, slik som vi forlater andre, og led oss ikke inn i fristelse, og så videre, i vers 13. Og så glemmer vi det som står i vers 14. Der står det at for dersom dere tilgir menneskene deres omtredelse, da skal også deres himmelske far tilgi dere. Og i vers 15 så blir det litt verre. Der står det at men om dere ikke tilgir menneskene deres overtredelser, da skal heller ikke deres far tilgi dere, tilgi det dere har forbrutt, eller det dere har gjort. Hva vil jeg si? Jo, hvis ikke du har tilgitt perfekt, så vil ikke Gud tilgi deg. Det er hva Jesus sier her, konkret, svart på hvitt, er hva Jesus sier her. Og det skremmer veldig mange kristne. Det skremte meg på mange måter. Jeg tenkte at ja, men Gud, det handler om at man må gjøre, på en måte, man må være villig i hvert fall til å tilgi. Det handler om at man må være villig til det. Men det er ikke det det står. Du må tilgi, perfekt egentlig, for at Gud skal kunne tilgi deg. Det er hva det står her, svart på hvitt av det Jesus sier. Men hva er det? Hva slags poeng er det egentlig Jesus har her? Hvordan er det mulig? Hvem kan da komme til himmelen, egentlig? Hvis du tenker deg litt godt om, har du klart å tilgi absolutt alle? Absolutt alle som har gjort feil imot deg? Har du absolutt ikke noen, jeg får si, på den engelske heter grudge. Det heter, på en måte, har du ikke noen en negativ følelse, på en måte, imot noen som har såret deg noen gang? Er det som alt i orden? Har du tilgitt dem 100%? Absolutt alle. Og egentlig så sier Jesus her sånn, i Matteus, at hvis ikke du har gjort det, så har ikke Gud tilgitt deg. Men kan jeg fortelle deg en ting? Jeg har gode nyheter. Gode nyheter for deg. Det Jesus snakker om her er under loven. Hvis du skal følge loven 100%, så er det loven. Du må tilgi andre først. Du må tilgi dem. Hvis du skal få tilgivelse fra Gud, så må du tilgi andre først. Det er loven. Det er hva loven sa. Og Jesus han snakker, som sagt, jeg har nevnt det før, men bergprekene er loven på steroider. Så det er loven. Og Jesus sitt poeng er dette her, du vil ikke oppfylle det, du vil ikke klare å oppfylle det. Senere så sier Paulus dette her. Slik som dere har tilgitt, slik som Jesus har tilgitt dere, slik som Gud har tilgitt dere i Jesus Kristus, tilgi hver andre. Han snur på det. Ser du det? Han snur på det. Han sier ikke at du må tilgi først, og så skal Gud tilgi deg. Men han sier at dere er tilgitt. Derfor tilgi andre. Det er nåden. Vi lever under nåden, og ikke under loven. Jesus nevnte, han snakker om loven, han snakker om loven på steroider, fordi han ønsker å gjøre et poeng av det. At han kom for å oppfylle loven, han kom for å oppfylle den. Han sa at dette klarer ikke dere, det var det han var hans poeng. Han sier at deres rettferdighet må overgå fariserne. Vær perfekte slik som min far er perfekt. Hvordan skal du klare å være det? Jesus sier med en annen anledning, du skal elske din Gud av hele ditt hjerte, av hele din sjel, og all din makt og all din kraft, og din neste som deg selv. Hvordan skal du klare det? Ja, vi får prøve så godt vi kan, sier noen. God til lykke med det. Du vil ikke kunne klare det. Selv ikke det. Du vet at når Jesus sier det, at du skal elske din Gud, hele ditt hjerte, og all din makt, all din kraft, og så videre. Det er Jesus som sier det også. Men det var også i forbindelse med loven. Det var sånn forbindelse med at han snakket med fariseerne, og han snakket med noen som sa at hva er det største budet i loven? Temaet var loven.
Han derfor, det er derfor han sier det. Det han sier. For det er han, egentlig så sier han noe som er umulig. Du vil ikke kunne klare å elske Gud av hele ditt hjerte, av all din makt, av all din sjel, av all din kraft. Du må se at han har elsket deg først. Det er det det handler om. Han gjorde det først. Derfor skal vi elske han tilbake. Når vi ser det, så vil vi elske han tilbake. Men det er veldig mange kristne som er redde for dette, at det kanskje ikke har tilgitt alle. Det er noen som har kanskje hørt det. At vi må huske å tilgi alle som har gjort såret oss. Helt fra vi var liten til vi var små. Og hvis vi ikke har klart å tilgi, så vil ikke Gud helt tilgi oss. Så har ikke Gud kanskje helt tilgitt oss. Og vi er kanskje ikke på vei til himmelen en gang. Og noen tenker at vi må ikke ta alt det som Jesus sa på en måte i bergprekken, det må vi ikke ta bokstavlig. Men jeg tror faktisk vi må ta det bokstavlig. Jeg tror Jesus mente det han sa. Men som sagt, det var på grunn av at han ønsket å gjøre et poeng ut av loven. Så svaret på det spørsmålet som jeg har begynt med i dag, er jeg tilgitt? Svaret er egentlig ganske enkelt, ja, du er det. Både for ting du har gjort før, og ting du har gjort du vil komme til å gjøre, så er du faktisk allerede tilgitt. Det er ikke slik at du må prøve å tilgi alle andre først, og så kan du bli tilgitt. Nei, du er tilgitt allerede, fordi du har tilgitt til de andre. Du vet, jeg har drevet med disippelgjøring i over 20 år, og faktisk nesten 30. Og jeg har sett hvordan noen prøver å følge Jesus sine ord i bergprekenen, om at vi må tilgi perfekt før vi kan gi tilgivelse til de andre. Og de tenker ofte dette her, at de må først komme til meg og bekjenne det gale de har gjort imot meg og vise anger og bot og bedring og så videre før jeg kan tilgi dem. Da skal jeg tilgi dem. Hvis de kommer til meg først, så skal jeg tilgi dem. Men dette er jo loven. Putter vi loven på hverandre? Det handler jo ikke om at du skal tilgi først. Hvis du gjør det, men prøv å gjøre det med ektefellen din. Prøv hele tiden å vente på at ektefellen din skal komme. Det er kanskje noen som kommer til deg og gjør det, men vent på det. Vent på at du skal komme til deg, eller han skal komme til deg hver eneste gang. Du skal be om tilgivelse først. Hold syndene opp imot deg, så lenge du ikke har tilgitt meg. Så lenge du ikke har tilgitt, så holder jeg syndene opp imot deg. Hvis du ikke har kommet til meg og bedt om tilgivelse, så er jeg fremdeles sint på deg. Vil jeg ikke prate med deg. Du gjør det med den ekte filmen din. Se hvor langt du kommer med det. Og du vet at du putter loven på vedkommende. For det var loven. Og jeg har sett dette her i funksjonen. Jeg har sett hvordan folk har prøvd å følge bergprekenen og følge dette her. Og de tar egentlig litt Guds ord og Jesus sine ord ut av sammenhengen egentlig. Og jeg har sett det i praksis at det fungerer så utrolig dårlig. At i teamsammenheng også har jeg vært borte der. Hvor den ene personen vedkommende sier at først må han komme og be om tilgivelse til meg, da skal jeg tilgi ham. Vet du at det fungerte ikke? Det tok lang tid før de klarte å forsone seg. Men hvis du tilgir deg rask med å tilgi vedkommende som har gjort noe galt imot deg, så vil den personen også klare, så vil forsoning skje mye fortere. Det vil kanskje ikke alltid skje med en gang, men det vil skje mye fortere. Prøv det, i stedet for. I stedet for å holde synder opp imot dem. Ja, du gjorde det her og det her, du må bekjenne det her og det her og det her. Hvis du gjør det, da skal jeg tilgi deg. Vær rask med å tilgi. Det var det Jesus gjorde for oss. Han tilgav oss alle våre synder. Så la meg bare vise deg det svart på hvitt her sånn. I Kolosserne 2:13 så står det at «Og dere som var døde i deres overtredelse og uomskårende kjød, har han gjort levende sammen med ham, og han har tilgitt dere alle overtredelsene.» 1. Johannes 2:1 «Mine barn, dette skriver jeg til dere for at dere ikke skal synde, og hvis noen synder, har vi en talsmann hos Faderen, Jesus Kristus, den rettferdige, og han er selv soningen for våre synder, han er soningen for våre synder, ikke bare for våre, men for hele verdens.» Du ble tilgitt før du ble en kristen. Han er en soning for din synder før du ble en kristen. Og videre i vers 12 så står det at «Dere barn, jeg skriver til dere, for dere har fått syndene tilgitt for hans navns skyld.»
dere har fått. Og i 2. Korinther 5,19, det var Gud som gir Kristus forsoning til verden med seg selv, slik at han ikke tilregner dem deres misgjerninger, og han betrodde budskapen forsoning til oss. Gud tilregner ikke oss våre misgjerninger. Vi er tilgitt. Dette er svart på hvitt. Og Paulus sier også noen andre steder at slik som dere har, slik som Kristus har tilgitt dere, tilgi andre. Slik som Kristus har tilgitt oss, til de andre mennesker. Og så er det noen som sliter med 1. Johannes 1,9. Snakker om det med bekjenne syndene for å bekjenne syndene og så videre. Og jeg har ikke tid til å gå inn på det i dag. Jeg skal ikke gå inn på det i dag. Og muligheten har kommet inn på dette med tilgivelse på med dette med helbredelse. Så skal jeg komme litt mer nøye inn på det. Men jeg må bare si det slik. At 1. Johannes brev var skrevet til mennesker som fornektet. Det var noen gnostikere som ikke bekjente at det var noe som het synd. Og det er det de han egentlig henvender seg i hovedsak til. De bekjente, de bekjente ikke synd i det hele tatt. De trodde ikke det var noe som het synd. Eller synd var ikke eksisterende. Og jeg er ikke en slik gnostiker. Jeg tror at synd eksisterer, og jeg tror at vi trenger å bekjenne synd når vi har gjort synd, eller erkjenne det når vi har gjort det. Jeg tror det er viktig. Men Johannes 1. Johannes handler om det. Og det handler om det når vi blir kristne også, så det er viktig å bekjenne synd, at vi har gjort synd. Og han er en soning for vår synd. Ikke bare for våre, men for hele verdens. Og vi trenger å bekjenne det når vi kommer til Jesus og blir kristne, så trenger vi å bekjenne det at vi har synd. At det er noe som heter synd. Og da vil han tilgi oss. Da har han tillit til oss. Han tilgir oss syndene og renser oss fra all urettferdighet. Men det handler ikke om at Gud ikke har tillit deg. Men det handler om at vi må se at det er noe som heter synd. Det er det egentlig han egentlig handler om. Jeg har ikke tid til å gå inn på, som er veldig nøye på, akkurat dette her, i denne undervisningen her nå. Jeg har en annen undervisning på nettet som heter dette her. Er jeg tillit? Og det er noen flere. Jeg har flere deler på det. Jeg går litt mer grunnlig enn det jeg har gjort i dag. Så få med deg det. Jeg har en tekst også der. Så få med deg den teksten. Jeg har ikke tid til å gå gjennom alt det. Men det er veldig mange kristne som, og jeg var en av dem i mange år, som sier på den ene siden, ja, Jesus sonet for all vår synd. Han tilga oss alle våre synder da han døde på korset. Og vi henviser til mange skrifter som vi allerede har gjort også. Men så trekker vi på en måte fram 1. Johannes 1,9. Det er et skriftsted som snakker om det. Dette ene skriftstedet. Om at jo, du må bli renset igjen. Du må bli renset for dine synder igjen. Hvis du har gjort en synd, så må du bekjenne det. Hvis ikke, så er du ikke renset for dine synder. Men så står det mange skriftsteder sånn som snakker om at vi er det. I Hebreerne 10,10 for eksempel, med denne viljen er blitt hellighet, offringen av Jesu i legeme, en gang for alle. Det skjedde en gang for alle. Vi har blitt fullkomne, hellige, en gang for alle. Det er det tilgivelse for disse, som nå leser jeg fra Hebreerbrevet 10 her, det er tilgivelse for disse, behøves ikke lenger en offer for synd. Derfor, brødre, har vi frimodighet til å gå inn i helligdommen med Jesu blod. Vi har frimodighet til å gå inn for ham, fordi vi er tilgivelse, det er tilgivelse for våre synder. Det er tilgivelse allerede. Den er der allerede. Bare ta den imot. Ta den imot bare. Det er det det handler om når du blir kristen også. Ta imot tilgivelsen. Den er der. Den er tilgjengelig. Ta imot den. Gud har tilgitt deg. Ta den imot. Det er også noe som er ferdig. Tilgivelsen er noe som allerede er ferdig. Det er gjort. It is finished. Tilgivelsen også er det. Men du trenger også ta den imot. Gud forsonte verden med seg selv, og han tilregner dem, ikke deres overtredelser. Snakker Paulus om. 2. Korinter 5, er det vel. Men du trenger også å forsone deg med Gud. Gud har forsonet seg med deg. Gud har gjort alt ferdig. Gud har tilgitt deg. Gud har gjort alt ferdig for deg. Men du trenger å ta et valg også.
Du trenger å ta et valg om å forsone deg med Gud. Du trenger å ta et valg om å ta imot tilgivelsen. Men det handler ikke om at du ikke er tilgitt. Så husk det, du er tilgitt. Du trenger ikke å gå rundt og prøve å feilsøke deg selv, og prøve å finne ut hva er jeg tilgitt her, og har jeg noen uoppgjorte synder som jeg ikke har bedt om tilgivelse for? Og jeg var nevrotisk på dette her, og det var en av grunnene til at jeg ikke ble helbredet. Det var at jeg hele tiden konstant prøvde å grave og grave og grave for å finne et eller annet som jeg måtte bli tilgitt for. Og jeg tenkte at hvis jeg bare blir tilgitt for det, hvis jeg bare ber denne bønnen, denne tilgivelsesbønnen, jeg hadde noen sånne lister, og jeg måtte gå gjennom forskjellige ting, og jeg hadde til og med det, men jeg underviste det til på nettet. Jeg hadde funnet sånne bønner som du måtte be om tilgivelse. Tilgivelsesbønner. Hvis du bare ba disse bønnene, så ville Gud tilgi deg. Og det eneste skriftet vi bruker er 1. Johannes 1, 9. Det er ikke noen andre steder det står noe om det. Noe lignende. I alle andre steder så står det at vi er tilgitt. Han har tilgitt våre synder. Vi er tilgitt. Du er tilgitt. Gud har tilgitt av alle dine synder. Allerede. Bare ta det imot. Du er forsonet. Jesus har forsonet verden med seg selv. Og han sier også videre at gå ut og fortell dette her. La deg forsone med Gud. Fortell andre. La deg forsone med Gud. Så bare vite. Du trenger ikke å gå rundt og finne alle synder du har gjort. Du trenger ikke å være nevrotisk på om du har glemt en synd eller et eller annet sånt nå. Det kan rett og slett være et hinder for din helbredelse. Fordi du er nevrotisk, rett og slett. Du er nervøs. Du er bekymret. Du er deprimert på grunn av det. Du har negative følelser og fordømmelse og så videre. Og du føler aldri at du er bra nok, at du aldri har bedt om tilgivelse nok. At det er alltid noe mer om å be om tilgivelse for. Det er som aldri nok. Men vit det, du er tilgitt. Du er allerede tilgitt. I denne undervisningen som jeg har om helbredelse, så vil jeg snakke litt mer om dette med tilgivelse. Litt mer om tilgivelse for vår egen del. At det er viktig at vi tilgir andre mennesker. Og det skal jeg snakke litt mer om i den delen, så jeg kommer litt tilbake igjen til dette her med tilgivelse. Men helt til slutt, bare husk dette her. Jeg ønsker bare å gjenta dette her. Du er tilgitt. Du er elsket av Gud. Det er ferdig. Studer gjerne. Finn denne. Jeg skal legge ut denne her også i dette seminaret, så vil jeg legge ut denne teksten. Jeg har ikke fått tid til å gå gjennom alt her. Og jeg har også en undervisning på bibelundervisning.com som denne titlen her sånn, Er jeg tilgitt? Der jeg utdyper dette her jeg har sagt i dag enda mer. Så hvis du vil ha mer kjøtt på beina på en måte, så få med deg det. Og jeg har også en undervisning der jeg går veldig dypt, mer dypt inn på dette med 1. Johannes 1:9 og forklare mer hva det betyr. Jeg har ikke hatt tid til å gå inn på det i dag. Så jeg vil anbefale deg å gjøre det. Og så få med deg også videre i denne undervisningen. Jeg kommer snart til å ha en undervisning om starte med dette med helbredelse, fysisk helbredelse, og det er også veldig spennende. Så få med deg det. Og meld deg også gjerne på dette seminariet hvis du ikke har gjort det, så du kan få oppdateringer, og spesielt når du kommer til denne undervisningen jeg vil ha om helbredelse, og du sliter med en sykdom, så meld deg gjerne på dette seminariet. Og det er for så vidt åpent, men jeg ønsker å sende deg noen mailer og noen oppdateringer og så videre når jeg legger ut disse forskjellige delene. Så gjør gjerne det. Så var det jeg hadde for deg i dag. Og bare husk dette her. Du er elsket, og du er tilgitt. Du er elsket, og du er tilgitt. Så det jeg hadde for deg i dag. Gud velsigne deg.